Å være vegetarianer eller veganer er mer vanlig enn noen gang. Vi har snakket med Vilde Mo i en av SIOs kantina på Hiva for å finne ut hvilke tilbud de har til studenter som ikke ønsker dyreprodukter i sin mat. Det har blitt mye mer etterspørsel nå de siste årene, synes jeg, i forhold til hva det har vært før. Så vi merker at det på en måte er litt mer i vinden å velge bort kjøtt enn det har vært tidligere. Da lurer jeg på hvilke tilbud har dere av vegetariansk og vegansk mat i kantina her? Vi har en ganske stor salatbar som er ganske mye valgfritt hver dag. I tillegg så serverer vi to dagens lunsj, der vi alltid har et vegetarisk eller et vegansk alternativ. Også i tillegg så har vi noe som kaller Meatless Monday, der vi kun har vegetar som varmmat, og så har vi i tillegg ekstra produkt som kjøtt som vi selger ved siden av, så der vi velger eller oppfordrer til å spise mer grønnsaker og mindre kjøtt på mandager.